disse prosessene hele tiden, og det er viktig hva de miljøfaglige myndighetene mener, og det tar vi på alvor, og derfor så leverte vi også en streng forvaltningsplan for de norske havområdene for ikke så lenge siden, hvor vi flyttet iskantgrensen 56.000 kvadratkilometer sørover. Det er forskjell på konsesjonsrunder og forvaltningsplanene, og i tildelingen av hvordan lisenser man tar, så tar man ikke miljøhensyn, og det har man ikke gjort siden Solberg-regjeringen tiltrådte, og det er det man må endre, og det må du sørge for, så må du sørge for at Tina Bru faktisk... Men det er ingen automatikk i at når noe blir lyst ut til en konsesjonsrunde, at det blir tildeling i de områdene. Altså det inntrykket du sitter og prøver å skape her, er direkte feil. Nei, det er helt riktig. Nei, det er det ikke. Ja og nei, det var de beste argumentene vi hadde på slutten her. Takk skal dere ha, begge to, Stefan Heggelund fra Høyre og Silja Sklundberg fra Naturvernforbundet. Så er det delt ut pris i dag. Rettsstaten Norge er årets vinner av rettssikkerhetsprisen 2020, som er en årlig pris delt ut av Juristforbundet. Statsminister Erna Solberg, stortingspresident Tone Wilhelmsen Trøen, høyesterettsjustitiarius Toril Maie Øyer og generalsekretæren i Norsk Presseforbund Ellen Froberg Hagen tok imot prisen med store fornøyde smil i dag. Men det har pågått en debatt ved siden av, for at alle som var like begeistret over denne prisen. Sosiale medier har flommet over av syrlige kommentarer, og blant andre kritikere så finner vi deg, Hans-Fredrik Martinussen, nyhetsprofessor ved Universitetet i Bergen. Fortjente ikke Norge denne prisen? Nei, kvart og godt var frykket. Altså, min viktigste kritikk er at jeg synes det er ganske umusikalsk å ta ut et lite stykke av den store kaken, hvor faktisk rettsstaten Norge, etter min mening, kanskje er mer under press og står svakere enn på veldig lenge. Vi kjenner alle at vi er midt i den store Nav-skandalen, som jo er et godt eksempel på at rettsstaten sviktet fullstendig. Vi har barnevernssakene i menneskerettighetsdomstolen, som vi har sagt. Vi har en ganske alvorlig situasjon i norsk kriminalomsorg. Der har vi fått dommer i norske domstoler på at folk nakensjekkes rutinemessig i strid med menneskerettighetene. Folk isoleres i strid med menneskerettighetene. Vi bruker varetekt, glattcelle i alt for stor utstilling. Thank you.